Det er søren ikke lett å ha tro på fremtiden med alt som skjer i verden i dag. Men vi må ikke bli apatiske og sittende og la folk som tror at de alene vet best bestemme fremtiden vår. De beste løsningene og ideene utvikler vi sammen. Og et universitet, det er det perfekte stedet for dette. Ja, selvfølgelig er det mer krevende å få til ting når du må forholde deg til andre. Sånn er det bare. Det å skape noe sammen, det må øves på. Og det gjør vi her. Bli med og bli en del av løsningen sammen med oss.